President. Dette er en sak hvor alle partier er enige i intensjonen, men vi ikke helt klarer å bli enige om hvordan målet skal nås. Barn og unges rettigheter og retten til å bli hørt er saker som, i saker som angår dem, er slått fast i lov, og er viktig for alle partiene i denne salen. Allikevel har vi alle hørt historiene om barn og unges kommunestyrer som bare er sandpåstrøingsorgan, hvor barn og ungdom ikke får ta del i saker på egne premisser, eller ikke får ta del i dem i det hele tatt. I min ordførerperiode var jeg så heldig å ha en drivende, dyktig koordinator som lærte meg mye om hvordan barn og unge skal engasjeres. Men dessverre er ikke alle like heldige å ha en Annika slik som vi var. Derfor er vi enige om at det er riktig å samle kompetanse om hvordan barn og unge nås på best mulig måte, men vi er ikke enige i at vi skal opprette et nytt senter. Vi støtter oss til statsrådens svar, som viser først og fremst til Barne- og ungdoms- og familiedirektoratet som alternativ til etablering av et nytt nasjonalt kompetansesenter. Statsråden mener at en videreutvikling av Bufdir som fagdirektorat vil innebære videreutvikling av et nasjonalt kompetansemiljø for barn- og ungdomsarbeid og medvirkning for barn- og ungdomsinformasjonsarbeid. Det bør også vurderes om Bufdir i større grad enn i dag kan utvikle strukturer der erfaringsutveksling og nett verkslæring kan styrke arbeidet som gjøres i den enkelte kommune. Målet må være at alle barn og unge, uansett bakgrunn, skal ha gode oppvekst og levekår. Trygghet og omsorg i familie og nærmiljø, gode tilbud og tjenester i offentlig og frivillig regi står sentralt i Høyres politikk. Barn og ungdom skal ha muligheten til å utvikle seg, medvirke og delta på egne premisser i samfunnet. Statsråden gir i sitt svar forslagstillerne støtte til at det er behov for å styrke arbeidet med kompetanse, kvalitet og tilgjengelighet på feltet ungdomsarbeid. Og har altså gitt Bufdir i oppdrag fra Barne- og likestillingsdepartementet til å følge opp på flere områder. Vi deler denne støtten til behovet. Vi mener det er en god løsning, men vi har også hørt høringsuttalelsene, og vi vil naturligvis følge saken nøye videre for å se om dette gir en god løsning.